Velkommen tilbake til JT Vikings YouTube-kanal. I dag så skal vi prøve å vise hvordan man kan dyrke ananas. Denne her da en ananas fra Costa Rica. Og det som greia, det at vi skal prøve å skjære over cirka her nede. Og her skal vi se om vi ikke greier å se at det noen små røtter som dukker opp hvis vi greier å skjære. Nå vil vi se her. Her det noen små røtter. Og da det noe med å skjære noen røtter her. Sånn. Da setter vi den der. Da har vi også fått med disse røttene som du ser helt her nede. Da det neste man skal gjøre, det også å begynne å røske av disse bladene nedenfra. Og oppover. Det kan jo ta litt tid med for så vidt. Bare å sette i gang, røsk av. Så man på en måte får en sånn liten stamme helt i bunnen her. Sånn. Jeg tar litt til, og den hjelper. Vi må komme et stykke oppover. For det som da skjer, når vi da har tatt av disse bladene, det at vi skal sette denne toppen i vann. Og da kommer disse røttene til å utvikle seg videre, hvis alt går som vi har planlagt her. Det kan ta noe tid, gjerne 4-5 uker, men da vil man se at da ser man tydelig ganske lange røtter som stikker frem etter hvert. Sånn, nå har vi fått en fin topp. Sånn ser den ut. Da tar vi rett og slett, putter den, lar den stå i vann, sånn som dette her. Og da vil du se at da vil det komme røtter ned her om noen uker. Og så det egentlig bare å plante som vanlig. Setter det ned og plante det i jorda, så har man en ananasplante som man kan dyrke fram i stuen. Enkelt og greit. Så takk for denne gangen, og på gjensyn. Hei!